Takk. Dirigenter, ærede landsmøte. Det ikke lenger like morsomt og spennende å være lokalpolitiker som det var før i tiden. Før i tiden så dreiet lokalpolitikken seg om prioriteringer i kommunen. Hva skulle man prioritere? Skulle man bevilge mer penger til skole, til eldreomsorg eller til kultur? I dag det motsatt. Nå handler lokalpolitikken om hvor man skal nedprioritere. I 2008 så satte vi en ny rekord i Norge. Da gikk over halvparten av kommunene i dette landet med dundrende underskudd. Og under forrige stortingsvalg så lovet de rødgrønne å rydde opp i kommunesektoren. De skulle fjerne fattigdommen, de skulle fylle opp bassengene i hele landet, og de skulle lage en eldreomsorg vi aldri før hadde sett maken til. Nå står vi her 4 år senere, og hva det som har skjedd? Jo, norske kommuner har dårligere økonomi enn noensinne. Mange kommuner går fortsatt med dundrende underskudd til tross for at de har innført eiendomsskatt. Og jeg har lyst til å utfordre Jens Stoltenberg til å svare på noen spørsmål til det norske folk. Det første hvordan har den rødgrønne regjeringen tenkt til å bekjempe fattigdom når kommunene ikke har råd til å øke sosialhjelpssatsene? Hvordan skal de fylle opp bassenger i dette landet når kommunene har så dårlig økonomi at de kutter i det meste av de utgiftene som ikke lovpålagte? Og hvordan har de tenkt til å skape en bedre eldreomsorg når det ikke følger penger med disse løftene? En ting har de rødgrønne klart. De har skapt en eldreomsorg jeg aldri har sett maken til. Jeg kan tørre å skrive under på at jeg aldri har sett et så rikt land som Norge behandle sine eldre med så lite respekt som dette landet gjør under de rødgrønne. Nå må det bli slutt på at regjeringen lemper mer og mer ansvar over på kommunene uten at det følger med finansiering. Det kan ikke bli slik at kommunene får mer ansvar samtidig som hele den norske kommunesektoren sultefores. Takk for meg.